Hei, jeg heter Rune Espeland. Jeg er 42 år gammel og jobber som faglærer i hestefaget på KVS Lyngdal. De som skal brukes til teamet, kan dere begynne å gjøre klare salen på. Magnus skal spos. Han må bare stå inne. Jeg må trives med å jobbe sammen med ungdom. Jeg må trives å kunne jobbe med hester. En må ha humør, og en må kunne samarbeide. Da passer dere på å holde avstand til hverandre når dere er borte til hallen. Okay. Dagene de er veldig forskjellige. Det kommer veldig an på hvordan timeplanen ser ut. Vi har praksisundervisning, og da er noen timer i ridehallen, eller her på ridebanen ute og instruerer. Ellers så kan det være teoriundervisning i klasserom, og da planlegging av undervisning. Da er en mye på kontoret eller i stallen og forbereder undervisning. Så dagene er veldig varierte. Har du med begge hestene ned? Den enkleste vei til fagbrevet er jo i dag å gå først på naturbruk VG1, og så gå videre på hest- og hovslagerlinje på VG2, og så ut i lære. Det er liksom, der får en et fagbrev, en formell kompetanse på den utdannelsen en da har tatt innenfor dette fagfeltet som er da, hestefaget. Mm. Jeg kan også velge etter VG2 hest- og hovslager, og gå 2 år i lære som hovslager, og ta fagbrev innenfor hovslageryrket. Hvis en tenker mer i den retningen. Ja vel, da har jeg lagt 2 bommer. Det jeg vil jeg skal gjøre nå, det er å begynne å komme rundt hjørnet her. Hest har blitt veldig stort på naturbruksskolene rundt i Norge. Det er mye søkere, og da trengs det også lærerkrefter. Så som lærer er det jobber, og rundt på hestesentrene er det også nok av jobber som ridinstruktører og som stallmestre. Så det er nok av jobber hvis den kunne tenke seg å jobbe med hest på full tid. Den begynner versene, at hesten flytter seg det beste, synes jeg, er jo selvfølgelig å få lov til å ha hobbyene sine som jobb. Og i tillegg det å møte motiverte elever som har valgt dette, som gleder seg til timene, og som gjerne vil lære mer om dette med hest, det er jo selvfølgelig veldig motiverende for meg som lærer. Sånn. Her! Vend opp midtlinja. Kommer mot C. Fortsetter skjenkevirkning ut mot B. Skulle ønske det var flere gutter som søkte til dette. Det er et fantastisk fag, det er et fantastisk yrke å kunne holde på med hester. Hulene fra nedenifra. En bruker som er tid på jobben, at da synes jeg at en skal velge et yrke som en synes er virkelig interessant. Så det må jo bli å velge utifra interesse. Og det å kombinere både hest og læreryrke, sånn lønnsmessig, må jo være veldig gunstig.